Ja, Alfoska, hva du syns om treet? Ja. Det er godkjent? Ja, veldig bra. Det er skikkelig godkjent. Ja. Nå har jo du sett noen trær i løpet av årene du har vært her. Ja. Hvordan vil du rangere det her? Ja, det er jo bra, det er bra med juletre. Ja. Det kommer i toppen. Ja, kan ikke bli bedre. Jeg synes det ser veldig fint ut, ja. Så har vi gjort to ting nå. For det første så er jo derfor vi bare hentet tre. De er jo godt fornøyd. Får de bort et stort tre i hagen, og så får de mer lys inn, og så får vi opp en ny fin julegran. Så nå har vi gjort to gode ting der. Ja, hva du sier, er det godkjent? Ja. Ja. Synes du Geir var flink? Ja. Og da er du på plass igjen til neste år? Å, ja da, du. Ja, hvert år.